som fokus for dette foredraget NOAS erfaringer med de ulike sakene, men også vold mot dyr i mer samfunnsperspektiv. Altså, hva egentlig vold mot dyr? Først et par fakta om NOAS. Vi 25 år gamle. Vi har 7000 medlemmer, mange hundre aktive, 15 ansatte, deriblant 2 veterinærer. Vi arbeider veldig bredt overfor opinion, politikere, næringsliv, forskere og forvaltning, som disse taler over. Vi er høringsinstans overfor Landbruksdepartementet og Miljøverndepartementet. Har en god dialog med Landbrukstilsynet, vil jeg si. En god dialog på vårt fot. Men også med Miljødirektoratet, og jeg sitter som dyrevernrepresentant i forsøksgruppen. Vi jobber jo også med å endre loven. Det er egentlig liksom, hovedideen bak noe, er å øke respekten for dyrs rettigheter ved å endre dyrstatus i lovverket. Men fokus i dag er den ulovlige volden, og den jobber vi også stadig mer med. Og det handler jo om å øke dyrs juridiske status ved å sette fokus på hvordan kriminalitet mot dyr faktisk håndteres. Og vårt arbeid når det gjelder kriminalitet mot dyr er jo flerfasettert. Det består av anmeldelser. I 2014 så anmeldte vi 86 saker. Det er mishandling, vanskjøtsel og dumping. Vi arbeider politisk for dyrepoliti, som er et begrep mange bruker. Jeg skal forklare det straks. Vi jobber for økende strafferammer, men også for bruk av de rammene man har. Og vi øker, vi jobber for å spre informasjon om hvorfor vold mot dyr er viktig, og sammenhengen mellom vold mot dyr og vold mot mennesker. Da jobber vi overfor etatene, som er dere, og for politikere, media og opinion. Og vi jobber med å mobilisere opinionens engasjement i forhold til dette fagfeltet. Så er det definisjon på dyr. Som statsråd Listhaug sa i stad, så definerer vi dyrepoliti som en enhet innenfor politiet. Jeg vet at det er en del ulike definisjoner, men det er slik vi ser det, og det viser seg vanskelig. En enhet som har kompetanse på denne type saker, en enhet som jobber målrettet med denne type kriminalitet, og også med øremerkende midler. Dette med midler er også en veldig viktig del i det hele. Og jeg har med 3 eksempler på land hvor man har en form for dyrepolitikk. Nederland har utdannet 225 politikjenter da denne informasjonen her var tilgjengelig, altså 2011, og har da som mål å utdanne 500 i løpet av 2015. Sverige er jo et eksempel som har blitt mye brukt i offentligheten også. De har jo definert sin egen agenda der, veldig klart og tydelig. En enhet som da skal ha fokus på kriminalitet mot dyr, og også ha en forebyggende effekt, og en saker på det. I forhold til Sverige har NOA utarbeidet et notat til Justisdepartementet, og også Stortingspolitikere, hvor vi gjennomgår denne modellen, og også i forhold til opplæring. Og det notatet er laget til samarbeid med de som står for opplæringen av svenske juridiviser. Så det kan vi gjerne sende ut til alle også. Og så er jo USA kanskje mest kjent, var mest kjent for allmennheten. Der er det veldig varierende praksis. Noen steder er det jo ikke så veldig bra, mens i andre stater, så, som det eksempelet her, så har man da et antall egne etterforskere, altså med flere ulike roller. Og i tillegg hadde jeg tatt det eksempelet for å vise at lista kan legges veldig høyt. De har også et eget dyremottak, hvor man da har en såkalt no-kill policy, at alle dyr blir omplassert, får et godt dyr etterpå. Og de har også andre samfunnstjenester knyttet til dyrferd, som de faktisk er mer eller mindre ansvarlig for. Så vi har lagt listen veldig høyt. Men det som er mest relevant for Norge er nok Sverige og Nederland.
tror vi. Og så har jeg lyst til å bare oppsummere sånn historisk noen erfaringer fra NOAS arbeid. Vi har jo anmeldt dyremishandlingssaker i over 25 år. Og jeg brukte ordet dårlig, fordi det var sedvane nærmest at politiet gikk ut med en gang og sa at det her legger vi ned til boken. Dette, nei, det her er viktig. Og det er en verden av forskjell å kunne stå her i dag og oppleve at dette faktisk blir tatt på alvor. I 2008 så begynte NOAS å sende ut brev med anmeldelsene våre, og sendte et dokument om sammenhengen mellom vold mot dyr og vold mot mennesker. Fordi det var en sammenheng som ikke var så veldig kjent. Og det har vi da sendt ut siden 2008 i håp om at kunnskapen skal bli mer tilgjengelig til alle politikakene. Og så har det skjedd en del i løpet av året 2013-2014 som dere er veldig klar over selv. Her har jeg resultat fra politianalysen som ikke er så veldig positivt, og som jeg føler representerer liksom den gamle skolen, hvor man tenkte at dette var noe man kanskje ikke hadde ansvar for, men det er jo det at dyrevelferdsloven er en viktig lov, man har ansvar for den. Og så har vi sitat fra politidirektoratets brev, som helt klart og tydelig setter på agendaen at dette må vi ta på alvor. Dyrevelferdsgrunnlaget er viktig. I løpet av 2013 så handlet noe av hvordan det hadde gått med anmeldelsene i forhold til da den generelle dyrevelferd, ikke import av retriever. Dette hadde bare vært generell dyrevelferd, det var en egen kode. Og vi prøvde da å kartlegge dette, og fant også ekko ut at Brennpunkt på NRK gjorde akkurat det samme, så det kom jo Brennpunkt-dokumentar som hadde mye å si for debatten. Det vi fant, det var at mellom 10% og 20%, litt vanskelig å si, fordi materialet var ikke helt bra registrert heller, men mellom 10% og 20% fikk en eller annen form for reaksjon, bortsett fra henleggelse, eller ja, ikke reaksjon. Og det er jo ikke så veldig mye. Materialet var vanskelig å få ut hos noen, veldig stor variasjon. Noen hadde god registrering, andre hadde veldig dårlig registrering. Og stor utfordring bare å få frem materialet. I løpet av 2013 så har også Mattilsynet vært mer offensiv i forhold til at de ønsker dyrepoliti eller samarbeidspolitiet. Så har det skjedd veldig mye i løpet av de siste par årene. Er det nettopp å ta opp den tråden da fra politianalysen, hvor man ser på dette som et felt som ikke har så stor effekt for det andre viktige politiarbeidet man gjør. Slik er det jo ikke. Vold mot dyr er viktig i seg selv. Altså, det er vold mot levende følelseskapninger. Men vold mot dyr har også sammenheng med vold mot mennesker, og det øker jo faktisk politiets evne til også å kunne ta fatt i sammensatte familievoldssaker, forebygge alvorlig sadistisk kriminalitet som også kan ramme mennesker. Så dette er et viktig felt i samfunnssammenheng, både for dyr og for mennesker. Og skal vi se. Det er også en del forskning på feltet. FBI har jo stor fokus på dette. To sitater fra FBI her, altså mordere starter veldig ofte som barn med å drepe og torturere dyr. Det er på en måte fellesnevneren i en del av de sitatene man finner, både fra politi som har jobbet med dette lenge, og også fra forskere. Det er mye forskning i USA, Australia, noe særlig til Kanadavold, Sverige, og også Renland og Spania har de nå prosjekter på gang. Så det finnes en del forskning på feltet. På nettsiden vår så står det mer om forskerne som har skrevet blant annet det utvalget av bøker der. Det er ikke bare for å illustrere at her finnes det en del. Og så er det jo et folkelig engasjement som kjent. Bare de siste årene har jo folk flest blitt mer bevisste på den sammenhengen mellom vold mot dyr og vold mot mennesker, i tillegg til at man har fått mer kunnskap om dyr, og hvorfor det er viktig å ta hensyn til det. Politikere er engasjert. Vi har en Facebook-side for dyrepoliti med over 70.000 følgere. Det viser noe av engasjementet. Spontane markeringer etter enkelthendelser viser også
engasjement. Og i minst så hadde vi en markering for dyrepolitikk, gjerne oktober i fjor, hvor det da kom 5500 mennesker. Men i tillegg til å vise det store engasjementet på den markeringen, så ville Noah gjerne vise frem den faglige bredden og faglige tyngden i forhold til kriminalitet mot dyr. Så den begynner også å komme i Norge. Og jeg har bare lyst til å faktisk kort vise noen sitater fra de ulike appellantene, fagappellantene som vi hadde da. Dette kan kanskje være mennesker som dere kunne ha lyst til å invitere på seminar senere. Det er jo en dere kjenner, Bjørnebekk. Men han har fokus nettopp på sammenhengen mellom vold mot dyr og vold mot mennesker, særlig i forbindelse med alvorlig kriminalitet. Hun er jo som kjent ved Politihøgskolen og har blitt veldig, veldig gode støttespiller i forbindelse med dette. Tidligere kollega av dere, noen av dere, Anne Kristine Hode, påpekte også den sammenhengen mellom vold mot dyr og alvorlig vold mot mennesker. En annen veldig interessant foregangsholder, eller appellant, var Audhild Øyås, leder ved krisesenteret i Orkdal. Det er det eneste krisesenteret som også tar imot dyr fra da, familier som er sårbare. Og hun poengterer her at ved å også ta vare på dyrene, så kan man forebygge både lidelse hos dyr og lidelse hos mennesker. Og hun vektlegger da dette med at forskningen også blir mer fokusert i Norge. Så har vi Shabana Elena. Hun har fokus på sammenhengen også i forbindelse med at hun har vært engasjert i hatkriminalitet, altså en samfunnsdepartement som er veldig opptatt av vold mot mennesker utifra den typen motivasjon, og jobber nå i NOAH for dyrs rettigheter og ser også selv klart sammenhenger i forbindelse med dette. Og jeg setter da fokus på det at å skade til er litt herlig. Det er faktisk vold. Så skal vi over til kriminologien. Ragnhild Solum, professor ved Universitetet i Oslo, setter fokus på dyr status i samfunnet. Og også dette at dyr som defineres som ting, at dette har noe med den lave statusen å gjøre. Vi inviterte også en voldsforsker fra Sverige, som sagt så har vi en del forskning der på dette området. Universitetet i Uppsala, Eva Thyssen. Og også hun vektlegger da dette med dyrs status som ting. Så da skal jeg vise denne her. Og dessverre er det jo, altså kanskje noen reagerer på dette, men rent konkret så ser vi at slik er det faktisk. Altså dyr vurderes ofte utifra sin pengeverdi, også når straffene skal settes. Vi ser at straff for grov dyremishandling ofte er lik eller lavere enn skadeverk som kanskje ikke er så veldig grovt. Altså for eksempel å velte et gjerde 7000 i bot, kjønse et bilsverd 7000 i bot, altså nasking for eksempel, gir også i den kategorien bot. Mens det å brille kattunger i en jordbruksgård har da gitt 5000 bot, det å slå i en hund med øks i 2000 bot. Altså det er drukning 5000 hvis det da ikke blir henlagt. Så vi ser at her er det noe som skurrer, i hvert fall slik noen ser det, og også slik mange andre ser det. Dyr blir definert som ting hvis man både straffemessig og rent juridisk ser på vold mot dem som skal være. Et paradoks her er at straffeloven faktisk kan gi større straff av og til enn dyrevelferdsloven for det samme lovbruddet. Det er jo ikke helt bra, for dyrevelferdsloven har jo faktisk en strafferamme som brukes i større grad. Denne matten her, det er sammenlagt, det er en sak sikkert mange kjenner. Det ble gitt 7000 i bot for da naboen som slo ihjel katten fordi den hadde klort han, eller klort datteren, det kan jo katter gjøre. Han slo ihjel den med en flanke, den led betydelig, ifølge veterinæren som offiserte.
så tok han en sekk og ga den til naboen. Så det er en tydelig intensjon. 7000 i bot, det ble utløst i kjapt for å roe ned saken, fikk vi inntrykk av. Men dyrevelferdsloven ble ikke brukt i denne saken, og det synes vi er veldig beklagelig. Så det å klare å bruke hjert så mye, det er viktig. Det er vold vi snakker om. Så håper jeg at kanskje vi skal ta rundt litt, men det er ikke alt så godt. Tusen takk. Da går jeg over til NOAS erfaringer fra 2018. Vi anmeldte altså 86 saker. Av de er det nå 34 som er henlagt. To som har en avgjort dom. Det er da en bortfattelse av 10.000. Det gjelder ulovlig skyting av kjente og ulovlig jaktkomming. Ferdig etterforsket avmeldte dom. Det er bare 4. To som gjelder måker. Og en som gjelder landskjøtsel, produksjonsdyr, og denne hunden som ble rotet i Moss, som har blitt nevnt. Så er det 46 som er under behandling, som ikke vet hvordan de går, hva som skjer der. Og noen tanker om dette, disse henleggelsene, det er jo fortsatt alt for mange etter vårt skjønn. Og det er jo, går jo igjen med begynnelset stilling og kapasitet, og den liker vi jo ikke da. Men det går også igjen dette med ukjent gjerningsperson, og der tenker jeg det kan være et diskusjonspunkt. Gjør man nok i forhold til dette med gjerningsperson og finne ut hvem som den står bak, selv om det kan være noe utfordrende. Jeg har også lyst til å nevne at henleggelser er ikke like smertig som vi har sett tidligere, fordi vi merker nå at flere politidistrikter faktisk etterforsker, selv om, selv om det blir henleggelse. For eksempel flere saker i Østfold, hvor det er en grov sadistisk vold mot katter. Man har faktisk prøvd, jeg vet ikke hvor mye, men man har prøvd. Man har ringt oss tilbake og prøvd å få mer informasjon. Og vi har fått beskjed om at man patrullerer området hvor kattene da er funnet oftere. Slik at det da blir en reaksjon fra politiets side, på tross av at man har en henleggelse. Så at det ligger mer positive ting bak en henleggelse enn det det kanskje gjorde for. Det er større interesse ved vår kontakt med politiet. Vi får beskjed om hvem vi skal sende anmeldelser til. Altså det er tydelig interesse fra politiet. Det er også en tydelig offentlig interesse. Man ber om tips i større grad, og det er vår erfaring med på året. Og så kan man spørre seg, hva er som fellestrekkene ved de sakene hvor det blir dom? Og vi merker at ville dyr, dette kan vi også diskutere senere, det jeg har ikke svar her, det er ikke bare en diskusjonspunkt ut fra våre erfaringer. Ville dyr virker å ha litt høyere status, kanskje særlig trudelig. Noe har vært heldigere, som man kan si det sånn, med de sakene hvor vi har fått direkte private tips, ikke via media. Og dette kan kanskje ha sammenheng igjen med gjerningspersonen, så da har man gjerne en anonym tipser, men man har et navn på en gjerningsperson, man har veldig konkrete ting som man får opplyst og kan levere en fyldig anmeldelse. Når vi bruker tips fra media, så må man jo, som vår politiet, ringe media, fordi de må oppgi eventuelt dem som kan bli med tips, og så videre, så det blir en lengre vei. Det kan jo ha en sammenheng. Og så er det alltid noen produksjonsinsaker som kommer til dem, og da kan man jo se på, er det de sammenheng matilsynet anmelder, eller er det ikke noe sammenheng der? Vi har tre kategorier av saker som NOAH ser at man har noen hovedfolker av saker. Det er saker som gjelder ville dyr, og da er det gjerne altså, terrorkriminalitet. Det kan ha høyere status. De sakene kommer oftere lenger i systemet, er vår erfaring. Men det siste året så ser vi også at det er ikke bare fordi vi pusher et ulut, liksom, at det er en sak. Det blir også saker utenfor dyr som har med vilje og vilje avlivet krysser på en dyrvernets uforsvarlig måte. Bare for at det skulle gå. 200 000 i bot, de blir oppnått ned i sted, og det er den største boten for en sak vi har med. Og så er det et annet eksempel er da en sak med en ulut som tydeligvis har tatt opp til en måke. Den er også, har også blitt tatt av ordet med kopp i dårlig. Og det var ikke dyrt. Vi ser at ville dyr med lav status er mer sårbare. Altså kråkdyr, måker, mink, og så
Og så har jeg lyst til å nevne at de sakene hvor vi opplever at tipseren er mest redd, det er faktisk saker hvor gjerningspersonen er jeger, eller i hvert fall tilgangsrikker der, ofte saker som gjelder sine dyr. Man er redd for egne dyr, at vedkommende bare skal skyte egne dyr. Man er redd for sin egen sikkerhet. Man vil absolutt være anonym, og man er veldig redd for at ikke politiet skal ta det på alvor, at vedkommende bare skal få tips om at noen har anmeldt dem, men at det ikke skal skje noe. Så det er et vesentlig menneskelig aspekt her også. Jeg har ikke tid til å ta alle eksemplene, men altså det bildet her viser en sak hvor du faktisk fikk nok informasjon til å anmelde. Revjakt, minkjakt, veldig så lot jakten med hyggelige dyr, og så videre. Veldig alvorlige saker, en av de har vært på. Tipserne var veldig redde for egentlig å gi opp den informasjonen, men de valgte å gjøre det. Og så er det en annen sak som vi gjerne skulle ha anmeldt, hvor en del ble skutt på alvorlig. Og i tillegg så var tipseren rett i nærheten, så tipseren ble skutt på egentlig. Men han vil ikke gi ut noen av, for de er redde. Og det er veldig viktig. Og derfor er jo også habilitet i små lokale samfunn innebyr, også når det gjelder produksjonsdyr. For det er liksom den andre folken. Der kommer også tipset fra Mattilsynet, fra via media, men også private tipsere som da gjerne ikke er fornøyd med hvordan Mattilsynet har håndtert det. Det er ofte vannskjøtsel. Det er ofte lagstopp for et stort antall dyr som har livet lenge. Noen saker etterforskes, så da kan man jo spørre, er det fordi det er ikke etterforskes, men noen saker blir veldig langvarig i rettssystemet, og da kan man også lure på, er dette fordi at det også er en motpart, at det faktisk blir en konflikt, at det er liksom næringsinteresse og privatinteresse på den andre siden, mens andre lignende saker får ikke den samme oppmerksomheten. Og så kan man lure på, har Mattilsynet en rolle å spille her? Er det de sakene som de anmelder som blir tatt mest alvorlig? Tenker politiet at det kanskje ikke er alvorlig hvis ikke Mattilsynet anmelder? Har man en selvstendig vurdering av det? Så dette er diskusjonspunkter. Og vi føler at det er en fare for produksjonsdyrene, at de i utgangspunktet har en lav status, at de i utgangspunktet er smakt ut for mennesker, og at den statusen også trekkes inn når det er en kriminalsak. Man ser også at det er ofte snakk om personlige problemer, og at det brukes som en slags unnskyldning, så at man ikke kan gjøre det man kanskje hadde gjort i andre tilfeller. Er dette bare tilfellet som finnes med dyrevelferdssaker, eller unnskyld man altså alle kriminalitet med personlige problemer? Det ligger jo gjerne bak kriminalitet. Så det kan også diskuteres. Den tredje boken er familiedyr. Noe forskning viser at saker mot hunder blir mishandlet, at de blir høyere prioritert. Det er ikke innebåndt erfaring. Vår erfaring er at noen enkeltsaker blir veldig prioritert, mens det store flertall faktisk ikke får noen dom, gjerne da fordi at gjerningspersonen også er ukjent. Det er mye statistisk vold mot lave straffer for grov vold, altså grov statistisk vold. Katter er spesielt utsatt. Dette med ukjent gjerningsmann igjen, veldig uheldig oppklart av seriesadisme. Det viktige her er da en sak hvor katten til dette paret ble funnet mishandlet. De anmeldte, saken ble henvendt til løpet av noen uker etterpå, så ble katten funnet død parkert. Veldig sterk psykisk belastning for menneskene. En terrorsituasjon på en måte, som en sterk trussel. Og mye lidelse for dyret. Veldig uheldig å ikke komme noe vei med de sakene. Vi ser at eiers entusiasme også påvirker dyrets rettssikkerhet. Det kan være et problem. Så hvis eier ikke tør, vil, orker ta belastningen med en anmeldelse, så blir også dyret ikke vurdert seg for alt. Så vil jeg bare påstå som en mer doping. Det er ulovlig altså for dyr i hjelpeløs tilstand. Vi har anmeldt noen saker med doping av dyr. Det er nok veldig underrapportert. Og også kanskje fortsatt litt underprioritert, fordi det ikke nødvendigvis har disse med noe, men lidelse kan det virkelig være. Så er vi på slutten. Forventninger.
Vi har fokusert på politiet. Vi har god dialog med Mattilsynet fra før av, med dialogmøter. Vi sier ofte hva vi vil ha av dere, men her er vi for første gang også i dialog med politiet. Økt interesse, det ser vi at det er. Økt etterforskning som fører til dom. Økt bruk av de strafferammene som er mulig. Økt kunnskap om feltet. Rekruttering og kunnskapsøkning også i forhold til de sakene som anmeldes uten av Mattilsynet. Det er viktig, altså bildet til. Der er det som Mattilsynet. Et dyr som har hatt en god eier, men hvor naboen har utført sadistisk vold, eller en ukjent person har utført sadistisk vold, der vil ikke Mattilsynet være involvert. Disse sakene er også viktige for politiet. Så håper vi at dette kan resultere i en dyrepolitisk enhet for sterk fokus. Mattilsynet, der håper vi at dere vil bruke anledes råkere. Det at disse sakene også kommer inn i rettssystemet, også at det blir registrert og får en dom. Unngår langvarige prosesser med vanskjøpssaker som går og går. Og vurdere denne retningen av produksjonsstyrenes rettssikkerhet mot næringsinteressene. Da sier jeg takk for meg og takk for litt ekstra tid. Det var veldig godt å få. Jeg synes dette var veldig interessant og det er veldig bra. Og jeg så også at du var inne om dette med dyrepolitikk. Jeg var lyst til å se på at det er mer bra dyrepolitikk og med de tingene som må gjøre for å få det dyrepolitikk i Norge. Og jeg har også tilbake til det da, som jeg skrev i miljøet, der står det at det er en styrke at man holder på at vi har et politikk i Norge og ikke pluralisert det tar. Det er ikke uten grunn at politianalysen har fått navnet et politikk uten de har møtt fremtiden for det. Og for miljøkriminaliteten som må det, som gjør veltas kriminalitet en del av, så vil det for eksempel være heldig om man fikk tidsvarene på et forholdsningspoliti, naturpolitikk og så videre. Så derfor så er det så viktig at vi tar det inn i det systemet vi har, og at det er ideer som noen av ideer som må gjøre det, så kan vi ha navnet hele dette. Så er det også interessant, og som jeg ber på samlingen ta med seg, det er engasjement som du var innom i befolkningen. Det markerer utenfor Stortinget 5500 mennesker. Det viser at vi følger med for både det for mål, matforsyn og politikere gjør på dette området. Dette er viktig. Så var du også innom anmeldelser. Jeg tror noen av de anmeldelsene dere har, det er de også anmeldt av Mattilsynet. Ja. At politiet, når de får anmeldelse i større utstrekning, må bruke Mattilsynet også og sende til uttalelse til Mattilsynet. Og det er noe av det som vi nå gjennom samarbeidet her må få bedre tid. Slik at Mattilsynet som spesialetat kan komme med uttalelse og hjelpe politiet i disse sakene. Og da med raske uttalelse. Så var det veldig å høre at det var positivt til at anmeldelsen ble fulgt opp av politiet, selv om noen av de ble. Det ble. Så gledet meg ikke at du sa at noen av disse sakene ble heller på kapasitet. Mitt råd er klart til statsadvokaten når dere er uenig i henleggelse. Det han sier på miljøområdet på andre, altså på andre deler av miljøområdet. Hvis man er uenig, så klar til statsadvokaten, og i hvert fall på kapasitet. Jeg er glad på at dere som miljøvernorganisasjon følger med på dette viktige området. Da er jeg på en måte sagt viktig på at vi nå gjør jobben bedre enn det vi har gjort. Og jeg registrerte også at du var glad for at dette var tatt på alvor. Så totalt sett så registrerer jeg at du er fornøyd med at det skjer noe mer på dette området. Din forhold var veldig interessant. Du hadde god disposisjon også. Jeg håper det er noe vi kan se ut til deltakerne etterpå, slik at dette er tilgjengelig for oss. Så, takk skal du ha, og vi har en sånn del, og vi kan være med en viktig jobb.